Hei, mitt navn Jørn Kristiansen. Jeg sykepleier på Oslo universitetssykehus og jobber med blodsykdommer. Dette den første av to videoer om kronisk lymfatisk leukemi, og først skal jeg snakke om sykdommen. Du, eller noen du kjenner godt, har kanskje fått beskjed om at du har kronisk lymfatisk leukemi. Sjansene da store for at du både en mann og at du over 60 år, for det det vanligste i Norge. Det også store sjanser for at dette en tilstand som oppdaget ved en tilfeldighet, fordi at du har vært hos fastlegen og tatt blodprøver. Siden starten av 90-tallet så det sånn at alle som tar blodprøver vil få kontroll av også de hvite blodlegemene, selv om ikke det bedt om fra legen. Og da vil man oppdage flere tilfeller med høye hvite blodlegemer, og dermed også kunne stille diagnosen KLL. Så fordi at blodprøvene tatt, så har man funnet høye hvite blodlegemer, og så går det da en beskjed tilbake igjen til fastlegen, og så blir du kalt inn og får beskjed om at du har fått en kronisk form for kreft. Dermed vil du også bli henvist til en spesialist som bekrefter dette, og som kan fortelle deg litt om veien videre. 9 av 10 pasienter, altså langt de fleste, vil aldri trenge noen form for behandling, og vil være i en vente-og-se-oppfølging. Det vil si at du vil få informasjon først fra en spesialist på et sykehus, men så senere kunne følges opp av fastlegen din med årlige kontroller. Vi opplært til å tenke at all kreft må oppdages tidlig og behandles tidlig, men det ikke tilfelle med KLL. Her har vi sett at dersom man behandler for tidlig, så vil det gjøre mer skade enn nytte. Derfor så det viktigste å følge deg opp som pasient og sørge for at skulle du trenge behandling på et tidspunkt, så får du det. Men at du får god informasjon, og at du trygg på at dette en tilstand som du ikke trenger behandling for, og som du kan leve langt og godt med. Årsaken til at du har fått denne tilstanden ikke kjent, og vi vet at det ikke finnes sammenheng mellom hverken livsstil eller miljøpåvirkning eller kosthold som skulle medføre å ha fått det. Sjansene at dette har du fått på grunn av den vanligste årsaken for kreft, som rett og slett uflaks. Dersom du skulle komme i den gruppen som vil trenge behandling, så skal jeg si litt mer om det i neste video.